Det er Siv Jensen. Først og fremst må jeg si, morgens! Vi i FRP, Fremskrittspartiet, vi er opptatt av folk flest. Og derfor satser vi veldig mye på å få bomringen billigere. For det vil ikke bare gagne alle de som har over 18. For det er jo tross alt ikke så mange som er under 18 i Norge. Og de få som er under 18 i Norge, de vil nyte godt av å sitte på. Så her skal bomringen ned, og vi skal bygge veier. Og de som tror at det å bruke litt mer enn handlingsregelen, og bruke mer oljepenger, at det er feil, de vil ikke skjønne hvor digg det er å kjøre firefelts motorvei over hele Norge. Det vil også sørge for at folk kommer først fremst, og at